Ja, det her Eivind, og i dag så har jeg fått med meg broren min for å teste et nytt spill fra Mojang. Ja, det det Silver da. Ja. Det blir veldig spennende å se hvordan det spillet fungerer. Ja. Og du har jo spilt en del dataspill før. Jeg har spilt ganske mye dataspill, det har jeg gjort. Ja, alt for mye, altså, sånn som meg. Ja, alt for mye. Jeg synes det veldig advent-tid. Ja, du kan fortelle at jeg har hatt alfa-tilgang hele tiden... Alfa kom. Aha, ja. Og spilte veldig mye. Og Alfa, hva vil jeg si igjen? Alfa, det rett og slett et utviklerstadie som de bruker. Det på en måte da de begynner å gi spillet ut til brukere, sånn at de kan si noe om spillet. Okay. Mens nå kommer snart Open Beta, tror jeg. Okay. Og det vil si at i prinsippet hvem som helst kan laste ned og prøve det. Og så etter hvert så gis spillet ut. Ja, det da, kult da. Ja, og da kan man begynne å kjøpe det. Men det, ja, det litt forskjellig hvordan de gjør det. Men det sånn løse trekk da. Mm. Da tenkte jeg at vi skal ta og prøve en sånn utfordring som heter. Ja vel. Ja. Det rett og slett da en, det singleplay-delen i spillet. Den egentlig en slags opplæringsdel kan du se. Ja, ok. Hvor man da man tjener penger til å kjøpe flere kort. Ja. Og man lærer seg å spille da. Ok, for å få mest ut av det spillet er i multiplayer, eller? Ja, helt klart. I hvert fall sånn her nå, så er det ikke noe veldig stor singleplayer-del på det. Nei, ok. Mm. Og da har man noe som heter trials, altså utfordring på norsk. Mm. Og da kan vi bare ta en som er easy der. Ja. Ja. Og hvis jeg vinner, så får jeg penger selv. Ja, så er det. Ja, ja. Skal vi se her hva som er scenario her. Altså, jeg oppdager tydeligvis en skikkelig sliten festning som er, og så er det det er rota utover sånn kinsfolk som er sånn folkegruppe i spillet, bilder, og dette er utrolig fascinerende. Og så tryner jeg en sånn spikerfelle som er gjemt på stien der. Dette er en helsefare, tenker jeg til meg selv. Og jogger mot den fnisende eieren mens jeg knekker opp knokene mine. Ja, ok, ja. Du har gått og knekket knoker, har du ikke det? Jo, da, jeg kan knekke litt knoker, men jeg hadde ikke i meg akkurat nå. Jo, da var det litt, da var det litt igjen. Ja, nå skal vi da. Nå tar vi den. Ja, ja. Ok. Greit. Ja. Skal vi se her? Ja, det ser jo det er en slags bane. Ja da, for her nå har han bygd seg en skrapehau. Ok, han har bygd seg en skrapehau. Midt på brettet. Ja, det den historien der, kanskje, på en måte. Nei, altså, du kan si... Man kan lage en historie da, men det velger man jo selv. Ja. Jeg tror ikke det tar seg ikke så veldig seriøst. Det er litt tilfeldig hvilke kort du får. Ja, ikke sant, ja. Så, ja, nei, men det stemmer det. Det var en sånn skrapehau historie. Ja, det var det, skjønner du. Ja, det var den jeg tenkte på. Ja, helt rett. Ja. Noen angrep han der, så jeg. Ja da. Ordentlig frekking. Men du tålte det? Ja, han tålte det, for han hadde to liv. Ja. Og ulven, han har en i angrep, så han mistet et liv, så har han et igjen. Ja, det er akkurat som i Magic da. Ja, nesten, bortsett fra at det reset seg ikke etter hver runde. Så hvis han treffer han en gang til, så er han der. Ok. Men så er det også sånn at han her er engangsbruk. Han er en av de få dyrene som dør av angripet. Ok. Ja. Sånn at... En slags veps? Ja, det kan man si. En mekanisk veps. Mekanisk veps, ja. Ja, så nå må vi kaste noe. Mm. For å få flere ressurser. Det er sånn å spille her at, ok, hvis jeg klikker på det kortet her, så ser du at her har du da energi. Mm. Det vil si at hvis jeg trykker der, så vil jeg få en mer energi å bruke hver eneste runde. Ja. Men jeg kan også velge å få to nye kort i stedet for det kortet. Ok, ja. Så generelt sett i starten av spillet, så vil man alltid ha mer energi for å, altså... Og energi, det sier jeg, det er jo en ressurs, og energi bruker man altså å bygge energikort. Så nå har jeg en energi. Ok. Og ja, så ja, jeg kaster denne. Jeg tror ikke den er så god nå. Så nå får jeg to energi. Ja, ok. Og så kan jeg enda slutte runden min. Men får du det her midtre kortet, får du tre energi av det hvis du kaster det? Eller er det bare det du koster Nei, å bygge det? Nei, det er det du koster å bygge det. Så du får en energi og kaster et kort? Ja, ja. Alltid. Ja, yes, så nå vil jeg slutte runden min, og det så skjer det at han vil angripe den, og ødelegge den, og så blant det selv. Ja. Fordi han dør bare av angripe. Ja,
men der fikk du bort junkyarden. Ja. Og junkyarden er en slags wall, eller? Ja, absolutt. Skal vi se. Ja, da tror jeg jeg kaster den. Ja. Nei, den. Den kaster du. Ja. Og nå har vi råd til å bygge noe, ser du? Ja. Og det vi kan gjøre da, er også sette på han her brennende bånd. Ja vel. Og nå skal vi se hva han gjør. Nå ser du, nå har jeg satt den på han. Ja. Kan du se at han liksom lyser litt? Ja, det ser jeg. Og det betyr at han har noe på seg. Ja, ok. På samlekortspråket så kaller man det for enchantments. Ja, stemmer det. Ja. Mm. Og ser du, her har du enchantment. Og det er Ember Bonds. Og så ser du hva det står? Ja, det står receives 2 damage before attacking. Ja, altså han vil ta 2 skade før han angriper. Det vil si at han dør da når han angriper nå. Helt riktig. Og det skal vi se. Nå avslutter jeg min runde. Ja. Skal vi se hva han gjør. Ok, han blir en Gravehawk. Da ble han borte gitt. Ja, akkurat som du sa. Ja, men fikk ikke gjort noe skade heller? Nei, for det var før han angrep. Men vil ikke han se at han har en enchantment på seg? Ja, men han kan ikke gjøre noe med det. Med mindre han har et kort som fjerner den. Ok, så han kan like godt bare bli kvitt ulven, på en måte? Ja, altså, jo, hvis han kunne fått noe ut av den. Ja, nettopp. Ja. Ja, vi fjerner den, tenker jeg. Så bare bygger vi opp en grei energibase her. Ja. Så kan jeg også bygge den her. Som du ser, så vil den angripe neste runde. Ok. Så jeg tror jeg bare skal bygge meg opp her nede på brettet. Det er sånn at enheter kan flytte et felt per runde. Ok. Det vil si at i praksis kan ikke han ta den her nå. Han kan flytte en bane ned og ta den banen her. Men han vil det hele være på midten. Ja. Ok. Så det vil si at i neste angrep så får du angrepet rett på livet hans da? Eller hva kalles de bakerste? Det kalles monumenter. Monumenter, ja. Ja. Så kan du flytte han igjen opp, og så kan du bygge en sånn foran. Ok. Hvorfor bygger du sånn mekanisk veps foran han? Nei, altså jeg synes på en måte vepsen har ener liv. Og jeg vil heller beskytte han skattegunneren da. Han er mer sånn kanon som han kan ha bakerst. Ok. Ja. Ja, nå fikk du ren rett på trynet. Ja da, altså jeg får meg noen på trynet som sier. Det gjør ikke så veldig mye. Men, ok, sånn det. Ja, men nå tror jeg, vet da, nei. Og så greia er at jeg kunne brukt den her. Ja. Kanskje den fire på han. Flyttet han opp i midten. Mm. Og så tatt ut begge de her. For da ville den skutt 2 ganger med concentrated fire. Ja vel, ja. Men, i regelen så lønner det seg nesten alltid å i stedet offre kortet, få 2 nye. Ok. Du vet ikke hva du får, men 2 kort er nesten alltid bedre enn 1. Ja, ok. Så i regelen da. Hva skjer hvis du bygger den siste da? Hvis jeg bygger den i stedet? Ja, hva skjer da? Får du noen nye kort da, eller? Nei, da vil jeg ikke få noen nye kort enn runden her. Ja, sier du det? Da har jeg ikke noen flere kort igjen å offre. Ok, for hver runde så får du nye kort, eller? Mm, du får 1 kort per runde. Ja, veldig. Ja. I tillegg til, nå fikk jeg 2, ikke sant, fordi jeg offret det kortet. Ja, den ene er useless da. Ja, den er faktisk, den heter useless contraption, og den er nok så brukelig. Ja. Så, man kan si, denne gangen tjente jeg egentlig ikke på det, enkelt og greit. Nei, det men det vet man jo ikke. Nei, ikke sant. Skal vi se. Sånn, da prøver jeg i hvert fall å få tatt ut den her tornebusken. Ja, gjør det. Så ser vi, ja, han fyrer det, ser du. Bort med den. Ja. Og sånn. Nå skal vi se om kaninen vil formere seg. Han har muligheten til å formere seg i stedet for å angripe. Ja, ser du det? Ja, jeg tror faktisk han ikke har noe valg. For han har, du ser at han har 0 i angrep. Ja. Og da formerer han seg i stedet for å angripe. Ok. Skal vi se, da ble jeg kvitt en useless contraption i hvert fall. Mm. Så ser du, nå har jeg fått 2 nye kort her. Ja. Tool initiate. Ja, det er ikke sånn veldig nyttig. Ja, det kan gjøre. Jeg kan grille kaninen da. Da får vi ikke se på at den formerer seg, men det er kanskje litt spennende å se på at kaninen formerer seg da. Ja, så du ønsker det? Jeg ønsker å se på at kaninen formerer seg. Ja, men da får vi spille på den måten. Skal vi se, da bygger jeg heller en sånn raider. Og så gjør vi må være litt publikumsvennlig. Jeg er tross alt på den store tuben. Ja, ikke sant. Såkalt YouTube. YouTube, ja. Ja. Sånn, har i hvert fall kommet ut. Ja, det visste ikke jeg at det var YouTube, men det er greit nok det. Ja, jeg har ikke spurt om din tillatelse. Nei, du har jo ikke det, men du får den nå. Ja, det er bra. Da fikk han seg en. Ja, da fikk han seg en på digga. Da tålte han, ja. Ja da,
Ok, nå ser du, nå ble det to kaniner. Nå ble det to kaniner, ja, ok. Ja, de formerte seg. Ja, for de hopper på nytt felt, ja. Ja. Mm, jeg tenkte kanskje at det ble liksom som en sterk vegg, ja. Ja, sånn da. På ja. Et sted. Ja, nei, den formerer seg, kan formere seg utover hele brettet. Ok. Men nå skal vi kjøre en Inferno Blast her. Ja. Og da skal vi se. Og sånn, da ble begge kaninene borte, rett og slett. Ja, ja. Ja, det gikk litt fort for meg, men det var altså et kort som du bare bruker, setter ut på... Du ser, den gjør en skade til en rute, ja. Og alle rutene som grenser til det. Ser du det? Og ganske bra, for nå fikk vi gjort skade på seks ruter. Ja, nettopp, ja. Kan du klikke på det kortet en gang til, eller? Ja. Jeg er litt opptatt av det der som står nederst, vet du. Ja, ja. The power of 10 men contained in one practical projectile. Ja, altså 10 menns kraft kombinert i et prosjektil. Ja, rett og slett en håndgranat på en måte, der, da. Ja. Ja. Og det kortet, det har du liggende der oppe, altså. Ja, du ser hva du, hvilke kort du har brukt denne runden her. Det er bare som en oversikt. Ok, fordi det kortet, det er brukt opp nå. Ja. Ja, ok. Og det jeg skal gjøre nå, jeg skal ta også flytte opp han. Mhm. Og så han, og han. Ja. Og nå ser du, nå er de line opp fint for å ta kverken på de to. Ja, ja, det skjønner jeg. Mhm. Ja, nå kan du si, da burde jeg kanskje ha drept han vetteren i stedet. Ja, vel. I og med at han er i ferd med å angripe meg. Det er litt sent nå. Ja, du kan ikke flytte det tilbake, du kan bare flytte det i en rute per runde, og har du flyttet det, så er det for sent. Jeg skjønner, ja. Ja. Jeg liker jo måten de gjør det på da, at de liksom viser figurene annet enn på kortet også. Mm. Helt enig. For det er litt annerledes enn på Magic, er ikke det? Jo, absolutt. Magic the Gathering da, for the record. Ja, altså det har gitt et spill jo, men... Ja, altså, jeg liker det her bedre enn Magic så langt. Nå er det riktig nok kommet til flere Magic-spill, men det nyeste Magic-spillet, jeg husker ikke helt hva det heter, Duels eller noe sånt, jeg har spilt det hele. Ja, det heter noe med Duels, ja. Det er ikke noe dårlig spill. Nei. Men jeg liker det her bedre, må jeg si. Ja. Hvis jeg, nå kommer jeg flytte litt rundt på folket her. Ja. Den der hvor ligger. Ja. Det ser ut som den der lille også. Ja da. Den er litt lik den lille. Ja. Så de heter Automaton, begge to. Ja, nettopp, ja. Så det er en form for roboter eller noe sånt, eller bare sånn steampunk-roboter, kanskje. Ja, nettopp. Ja. Det er kult. Mhm. Står der og putrer for seg selv. Mhm. Sånn. Ja, ny kanin. Ja da. Det er for øvrig et kort som er nok så festlig, men fullstendig brukelig. Skal vi se... Det er fullstendig ubrukelig, ja. Ja, jeg vil si det. Jeg skulle til å spørre om nytten i det kortet, altså. Ja, altså det er liksom... Du får en kanin... Som du ikke kan bruke til noe, fordi... Altså, han har... Altså, det er en ting vi har ikke vært inne på. Det som gjør det kortet ikke noe særlig bra, er at det er en høy timer. En høy timer, ja. Ja, for jeg skulle spørre om det der. Ja. Ok, vi kan ta ett og ett tall her, da. Mm. Ok, det tallet i midten, det er timeren som jeg snakket om. Ja. Og det gjør at hver tredje runde så kan han angripe. Ja. Er det sånn at når kaninen ikke angrep, så vil han i stedet for å angripe, så vil han hver tredje runde formere seg. Ok. Og så han får han en ny kanin. Og så har han en i forsvar. Ja. Det vil si at han har ett liv, egentlig. Ja. Så han er veldig lett å ta ut. Ja, ikke sant? Men han blir jo på en måte som et lite forsvarsverk, da. Eller? Ja, det er helt riktig. Men det finnes bedre alternativer. Ja, det gjør det. Ja. Mm. Skal vi se. Og nå ser du her at nå er jeg ferdig med å angripe deg. Ja. Det er han også. Ja. Men jeg angriper først. Og som du ser, han vil jo gjøre 3 skader på han. Mm. Og han vil kjøre 4 skader på han. Mm. Og da er han egentlig... Da har han mistet det, og da ergo kan ikke de angripe. Ja, ok. Men den overskytende skaden, på en måte, den går ikke på monumentet bakerst? Nei, da må det ha noe som heter Relentless, som er en egen sånn ferdighet. Ok. Hvis jeg... Her, tenker jeg. Det jeg kan gjøre da, jeg kan... Nei, nå har jeg ikke råd til å bygge Constitute Fire lenger, så... Ja. Sånn er det. Ja, sånn er det. Bort med de. Ja. Ja. Nå bygde han noe... Ancestral Totem. Ancestral Totem, ja. Ja. Altså forfedrenes totem. Skal vi se... Ja, altså nå typ... Ja, han har liksom litt murer oppi der, da. Men bare sånn veldig fort, ja. Den kortstokken din, det er energi, ikke sant? Mm. Og kortstokken hans, det er growth. Growth, ja. Ja, altså okay. vekst. Ja. Ja, nettopp. Sånn at han bygger sånn skog-ting. Mm. Ja.
Nå flyttet jeg opp for å få kverka hans, egentlig. Så mulighet til å få tatt ut og utnytte skaden min ganske bra. Ja. Fordi begge de to dyra hadde da like mye angrep som motstanderens vesener hadde liv. Ja, nettopp, ja. Mm. Så da gjelder det å tenke litt taktisk og ikke bruke skaden hvis du har veldig mye skade. Ja, helt riktig. Så ikke bruke det på noe som har lite liv. Mm. Ja. Nå kan jeg bygge den så svær igjen. Vil det være riktig å si at vi har overtak her nå, eller? Ja, det tror jeg man ganske trygt kan si, ja. Jeg har lyst til å bare få ta trotta på den kaninen. Ja, det skjønner jeg. Sånn. Ja, ja. Han har spilt gift på han. Skjønner det ikke så farlig. Nei. Så kan vi... Nå får jeg igjen, selv om jeg har gjort to skader på noen som har to liv. Mm. Så det var det. Så kan jeg egentlig bare skaffe meg enda flere kort. Og så kan jeg spille en Concentrate Fire. Nei, vent da. Mm. Ja, så jeg fikk ikke så mye ut av skaden hans, for den har bare to liv. Så da har vi gjort fem skader på et monument som har to liv, da. Det, mm. Sånn er det. Det er jo poenget nå egentlig å vise seerne hvordan det spillet her fungerer da. Ikke spille helt optimalt. Nei, ikke sant. Han bygger en ulv. Det er for øvrig veldig bra kort, men han har ikke så mye sjans mot våre styrker akkurat nå. Vi har såpass stort overtak på han. Ja. Det er sånn det spillet her at når ballen begynner å rulle, så blir det veldig vanskelig for han å ta seg inn igjen. Ser du det? For nå har vi en hel hær som bare står og pumper det ut på han, kan du se. Mm. Så han har spilt litt dårlig. Ja, det er vel antagelig så er det easy da. Ja. Så det blir jo sånn. Mm. Ja, jeg har lyst til å spille en Fury. Og den gjør at alle enheter får en mindre cooldown. Altså, du ser, han har 1-1, ser du det? Ja. Og han har 0. Ja. Men når jeg spiller Fury nå, da får han noe 0, det vil si at han angriper den runden her. Ja, stemmer det. Mm. Så det er ganske nice. Og så kan jeg... flytte ned han, så... Nei, det kan jeg ikke. Nei, han har flyttet allerede. Han har flyttet allerede, ja. Ja. Ok. Og så var det sånn at når det står en figur foran en annen figur, mm. så vil angriper gå på den fremste figuren. Var det sånn? Ja. Ja, for da har du beskyttet... Det er der, ja. Du har pekt på han. Mm. Du har beskyttet han med den gunneren med han orken foran, eller hva, hva skal du ja, kalle det? Ja, her, ja. Ja. Det er en Gravelock, som er en av rasene i spillet, da. Ok. Yes. Da tar jeg bare... Så vi har jo på en måte taket på han nå. Ja. Så vi bare ser hva som skjer nå. Vi har angrepet alle enhetene våre, da. Rett og slett. Ja, så nå sliter han litt. Nå sliter han, ja. Ja. Mm. Nå har han tre igjen. Hvis vi klarer å ta ut en til av dem, så har vi vinnespillet, egentlig. Ja, ser du det? Ja. Og nå vakte han ikke å bygge noe, eller kanskje han ikke hadde noe. Ok. Det er fortsatt greit. Så er det at ingen av våre vil kunne angripe denne runden her, fordi de angrep forrige runde, og dermed har de da cooldown nå, sånn heter. Mm. Og da tror jeg vi bare ender turn med, for det er liksom... Han har på en måte ikke sjans nå. Mm. Så det er ganske greit. Nå er de i gang igjen, ser du. Og nå får vi jo tatt opp til flere av hans totemmer. Så ser vi hvor mange vi får tatt ut. Kan man kalle de her kortene for formler, eller sånn... Ja, man kaller det egentlig for ruller. Ruller, ja. Ja, det er ruller det heter. Ja, så du driver med magi, på en måte. Ja. Mm. Det er to magikere som tester krefter mot hverandre, rett og slett. Ja, det er helt riktig. Spillet ble jo saksøkt av Bethesda, vel, for å bruke ruller. Ja, vel? De møtte Lina for mye på de eldre rullene, eller også The Elder Scrolls, som det heter, som er en spilserie fra... Kan det forveksles? Elder Scrolls og Scrolls, kanskje? Ja, jeg skjønner. Ja. Det blir jo veldig vanskelig da, hvis man ikke skal kunne bruke sånne ja. Helt elementære ord. Ja, men vet du hva jeg skal gjøre nå? Nei. Jeg skal lage et spill som har 20 ord da, i navnet. Ja, ikke sant? Skal jeg saksøke alle som lager spill som bruker en av de ordene? Det er min neste plan for å bli rik da. Jeg har ikke blitt rik av YouTube enda, så tenkte jeg da
og det er å finne på noe nytt. Ja, det tror jeg kommer til å fungere. Ja. Ja, lykke til med det da. Jo. Jeg må bare finne 20 ord som blir veldig mye brukt i spiltitler. Ja. Så nå vant vi forresten spillet. Gjorde vi det? Ja da. Det var ikke dumt. Nei da. Og da, da tok du tre av de monumentene, så vant du, eller? Ja, jeg tok faktisk ut alle fem. Ja, nettopp. Altså, da tjener du litt mer penger da, når du tar ut alle fem. Ja, nettopp. Så det er vel greit å gjøre. Mm. Ja, sånn. Så, ja, da var det gjort. Det var en innføring i Scrolls. Ja, en brofist da. Brofist. Det ser jo ikke dere, men tok vi en brofist. Ja, kan ta en til. En til. Sånn, da fikk ikke med dere det heller. Dobbel brofist. Ja, dobbel. Brofist by the bros. Yeah, that's how we roll. Ja, men vi får prates. Det gjør vi, vet du. Ok. Ha det, da.